Ja da, jeg straks ferdig. Jeg måtte bare jobbe litt overtid i dag også. Ja, det har kommet inn enda flere klager om sprekker i grunnmur over hele Oslo. Nei, vi vet fortsatt ikke hva som har foreskjedd. Vent litt. Jeg må ringe deg opp igjen. Herregud! Britt! Jeg har funnet ut hva som har forårsaket alle skadene. Hva mener du? Se på taket! Se på dørkarmen! Er det sånn på alle bildene? Bare på de som er usedvanlig opptatt av kropp. Jeg har funnet spor etter dem over hele byen. Ok, vet du hva? Vi tar dette i morgen, sant? Da vil det allerede være for sent. Vixen, Blog Awards, er i morgen. Reality-kjendiser og Instagram-modeller har allerede begynt å strømme til Oslo. Jeg henter vesten min. Christer! Hva? Vi trenger jo ikke springe så raskt. Det er vel bare å snakke om en par bøyde dørkarmer og fliser. Bøyningskraften øker eksponensielt for hver av dem som er samlet på samme sted. Ifølge mine kalkulasjoner så vil de innen klokken 13.05 ha nok kraft til å bøye hele Oslo. Skjønner du det? Vi burde bevege oss. Løp! Oslo er i fare. Mange tusen liv vil gå tapt. Vi må snakke med statsministeren. Han er ikke her for øyeblikket. Ja, hvor er han da? På kontoret sitt på den andre siden av byen. Alle må komme seg ut av Oslo, og hvis du ser en reality-kjendis, eller en Instagram-modell, eller en blogger, så hold deg unna dem! De bøyer alt rundt seg, bare se her! Og det er bare et spørsmål om tid før alle bygninger og landemerker i Oslo begynner å rase sammen. Jeg prøvde å stoppe han. Hva er det her for noe? Du må ringe forsvaret, og så må du evakuere byen. Nå må du slutte å spre uberettiget frykt. Se da! Vixen Blog Award starter om 30 minutter, rett der borte. Jeg tar ikke så viktige beslutninger basert på noen Instagram-bilder. Kevin, ta eskorter han ut. Statsminister. Ikke nå, Kevin! Se på bananen. Herregud. Vi må ha startet tidlig! Begynn evakueringen og slipp løs Mats Hansen. Det er for risikabelt. Altså, han kan finne på ... Nå!